Nitrox. I denne delen vil du lære om gassbæringer som brukes innen fritidsdykking, spesielt nitrox. Du vil lære å beregne prosenter i forhold til ulike gassbæringer, samt de enkelte gassenes deltrykk. Hvordan man bruker en oksygenanalysator. Beregning av maksimal dybde i forhold til forskjellige nitrox-blandinger. Dykking med nitrox. På Open Water Diver-kurset lærte du at luft er en gassblanding. Andelen av de ulike gassene som inngår i luft varierer fra sted til sted og over tid. Men gjennomsnittlig vurderes luft til å være sammensatt av 79% inert gass, i hovedsak nitrogen, og 21% oksygen. Du har også lært at opptaket av inert gass i kroppen er den begrensende faktoren for dykk med luft. Tempoet i opptak og utgassing av inert gass henger sammen med omgivelsestrykket. Omgivelsestrykket på en gitt dybde, det absolutte trykket, tilsvarer det atmosfæriske trykket pluss en atmosfære for hver tiende dybdemeter. En atmosfære tilsvarer en bar. Opptaket av en inert gass er direkte proporsjonal med deltrykket til gassen. Deltrykket til den enkelte gassen er gassens prosentandel i pusteblandingen multiplisert med det absolutte trykket. For eksempel er deltrykket til nitrogen i luft 79% av det absolutte trykket. Så, hvis vi vil absorbere mindre inert gass, har vi tre måter å gjøre det på. Redusere dykketiden, redusere det absolutte trykket eller dybden, eller redusere deltrykket til inertgassen. I det siste tilfellet brukes en nitrox-blanding. Ved å bruke nitrox i stedet for luft, reduseres deltrykket av nitrogen, og det er mulig for oss å være lenger under vannet, mens vi fortsatt dykker innenfor ikke-dekompresjonsgrensen. Av samme grunn kan du gjøre lengre gjentagende dykk eller kortere overflateintervall. En annen fordel er at det vil være mindre ventetid før du kan gå i høyden eller fly. Det vil også være en reduksjon i volum, og mengden mikrobobler i blodet vil være mindre når du avslutter dykket. Nitrox og EAN. Nitrox kan defineres som en pusteblanding sammensatt av oksygen og nitrogen. Vanlig luft kan også bli ansett som en nitrox-blanding med 21% oksygen. Når vi beriker luft med oksygen, får vi en nitrox-blanding med oksygenprosent større enn luft. Andel nitrogen blir følgelig redusert. Eller vi kan fjerne nitrogenet ut av luft. Det riktige navnet til blandingen vi bruker for dykkeaktiviteter i dag bør derfor være oksygenberiket luft, eller nitrogenredusert luft, avhengig av hvordan blandingen ble produsert. Et annet begrep som brukes for å definere gassblandingen er EAN, som står for Enriched Air Nitrox, fulgt av et tall som representerer oksygenprosenten i blandingen. For eksempel EAN32 betyr en blanding hvor oksygenprosenten er 32%. Begrensninger med oksygen. Det er også ulemper ved å bruke nitrox. Når en nitrox-blanding med 32% når trykk på to atmosfærer, har oksygenet et deltrykk tilsvarende 32% gange 2, det vil si 0,64 atmosfærer. Men menneskekroppen ble utviklet i et miljø som har en oksygenprosent som varierer veldig lite, og derfor tåler ikke kroppen eksponering fra et høyt deltrykk av oksygen over lengre perioder. Hvis deltrykk til oksygen er for høyt, en tilstand kjent som hyperoksi, oppstår problemer med oksygenforgiftning. Forgiftning av det sentrale nervesystemet er den mest alvorlige.
Effekten av hyperoksi forårsaker forskjellige tegn og symptomer på menneskekroppen. Skjelving, forvridd ansiktsuttrykk, kramper, kvalme, svimmelhet, syns- og hørselsproblemer, pusteproblemer, angst, mangel på koordinasjon og matthet. Til slutt fører hyperoksi til spasmanfall i likhet med et epileptisk anfall. Anfallet starter med muskelsammentrekninger og stivhet i kroppen, etterfulgt av en voldsom spasmefase. Under anfallet mister offeret bevisstheten periodevis. Et spasmanfall under vann kan lett føre til drukning. Dykkere må forebygge forekomsten av slike anfall. I dag er de fleste dykkerorganisasjoner enige om at den maksimale akseptable grensen for oksygendeltrykk er 1,4 atmosfærer, mens et deltrykk på 1,6 atmosfærer kan være akseptabelt i en nødsituasjon. Eksponering for økt oksygendeltrykk vil være tilrådelig kun i en begrenset periode. Du eller computeren din kan beregne prosenten av oksygenforgiftning, et mål som viser prosentandel av maksimalt tillatt eksponering. Dette målet kalles CNS-clock. Hvordan man beregner seg fram til dette, lærer vi mer om på PSS Nitrox Diving emnekurs. For nå er det nok å vite at du ikke må overstige deltrykket på 1,4 atmosfærer, og at Nitrox dykkercomputere vil vise prosenten av oksygenforgiftning på skjermen. Beregning av deltrykk og maksimal sikker dybde. Her følger en enkel og rask metode for å gjøre alle beregninger for deltrykk, maksimal sikker dybde og oksygenprosent. Tegn en stor T, skriv bokstaven PG over den, under til venstre PA og til høyre FG. Instruktøren kan hjelpe deg med en norsk versjon av denne modellen. PG er tillatt deltrykk av gassen. PA er det absolutte trykket, maksimal sikker dybde. FG er gassbrøken, eller prosenten delt på 100. Hvis vi må beregne deltrykket til en gass, bare dekk bokstaven PG med en finger. Bokstavene PA og FG blir på samme nivå, så vi kan si at deltrykk til gassen er tilsvarende det absolutte trykket ganget med gassbrøken. Hvis vi er på jakt etter det absolutte trykket, bare dekk bokstaven PA med en finger. Bokstavene PG er nå over FG, så vi kan si at det absolutte trykket er tilsvarende deltrykket til gassen delt på gassbrøken. La oss ta et eksempel. Vi er på et dykk til 30 meter og puster en nitroksblanding med 40% oksygen. La oss regne ut deltrykket til denne gassen. Brøken av oksygen er 0,4, og deltrykket til oksygen er det samme som det absolutte trykket, som er 4 atmosfærer, ganget med gassbrøken, som er 0,4 atmosfærer. Resultatet er 1,6 atmosfærer, og det har vi lært er for høyt. Faktisk er det maksimale dybden som kan nås den dybden hvor deltrykket til oksygen i pusteblandingen er 1,4 atmosfærer. La oss finne ut dette for vår gassblanding. Vi må finne det absolutte trykket som tilsvarer et oksygendeltrykk på 1,4, delt på gassbrøken 0,4. Resultatet er 3,5 atmosfærer. Dybden hvor du når dette absolutte trykket er 25 meter. Dette er derfor den maksimale sikre dybden for nitrox med 40% oksygen. Nitrox og utstyr. I noen tilfeller kan bruken av nitrox kreve spesielt utstyr og forberedelse. Dette er fordi oksygen er svært brannfarlig. Oksygen antenner lett og kan forårsake brann og eksplosjoner. Du må derfor ta spesielle forhåndsregler. For eksempel må ikke oksygen komme i kontakt med overflater som ikke er rengjort for oksygen. Silikonfett bør ikke brukes, bare spesielle smøremidler. Det er også nødvendig å erstatte forseglingene og O-ringene med tilsvarende komponenter som er oksygenkompatible.
Med mindre angitt i lov eller lokale regler, er dette bare nødvendig om oksygenprosenten overstiger 40%, den høyeste prosenten brukt innen fritidsdykking. Disse forhåndsreglene kan også brukes selv for blandinger med lavere oksygenprosent, avhengig av hvordan blandingen forberedes. Det finnes forskjellige metoder for å forberede nitrox. I dag er den vanligste metoden en statisk mikser kjent som The Stick, eller Constant Flow Mixer, hvor oksygen tilsettes vanlig luft før dette går i kompressorinntaket. Det er ingen spesielle problemer med denne metoden, fordi oksygenprosenten, alltid mindre enn 40%, blandes lenge før det kommer i flasken. Det samme gjelder membrantypen, som bruker molekylære filter for å trekke nitrogen ut av luften. Andre senter bruker en deltrykkmetode for å fylle flasker. Dette betyr at rent oksygen fylles på flasken først, og så fullføres fyllingen med luft. I dette tilfellet vil rent oksygen under trykk komme i flaskeventilen. Så alle flasker og flaskeventiler må være oksygenkompatible. Hvis en av disse flaskene senere fylles med luft som ikke er tilstrekkelig ren, blir den kontaminert og må tas fra hverandre slik at innsiden av flasken og ventilen kan renses igjen. Dette er grunnen til at alle flasker som er rengjort for nitrox alltid er godt merket. På dykket må du bruke en computer som kan stilles på nitrox som pustegass, vanligvis mellom 21 og 50% oksygen. Nitrox dykkecomputere har en innstilling for maksimalt deltrykk av oksygen, en alarm dersom dette overstiges, og et display for indikasjon av prosent av oksygenforgiftning. Dette er for å forebygge hypoksi. Analyse av nitroxblanding og planlegging. Man må alltid analysere nitroxblandingen personlig før bruk. Dersom dykkesenteret ikke tillater at du gjør analysen personlig, spør dem om å sjekke den igjen i ditt nærvær, og vær sikker på at oksygenprosenten er riktig. Den maksimale aksepterte variasjonen mellom resultatet til analysatoren og den forespurte oksygenprosenten er pluss eller minus 1%. Den vanligste typen analysator har en elektrokjemisk sensor. I Norge er det vanlig å bruke analysatoren direkte på flaskeventilen. Husk å åpne kranen svært forsiktig, og bare så mye at det siver tilstrekkelig gass ut for at analysatoren kan måle. Analysatoren er et sensitivt instrument. Varmen fra fingrene dine, vinklingen av sonden og fuktighet kan påvirke målingen, så vær forsiktig når du bruker den. Før du analyserer blandingen, må du kalibrere instrumentet med luft. I praksis blir en flaske med luft analysert, og når målingen på instrumentet har stabilisert seg, setter du lesningen til 21%. Bare etter at du har gjort dette, kan du analysere blandingen. Instruktøren din vil la deg analysere blandingen din, planlegge og gjennomføre et nitroxdykk. En del av Advanced Open Water Diver Nitroxdykk er å sammenligne data fra en nitroxcomputer med en ekstra computer som er innstilt på luft. Du vil bli overrasket over den ekstra bunntiden som nitrox vil gi deg. God dykking!